har reist meg. Det er stor sang som jeg sitter her, og ikke kunne se betydelige malere. Du kan ikke reise lenger. Paris for eksempel skal jeg mer gjerne vært i nå. Altså kunstbøker har vært utrolig viktig for meg altså. Du kan jo ikke se all den kunsten du vil, men du kan jo se brottavis av kunst når du har kunstbøker. Altså jeg har jo det her, jeg har jo bare bitt litt igjen. Jeg har jo tre hus, og alle husene er 1000 bøker. Det er i hvert fall på den måten jeg har blitt kjent med kunstnerne. Så er det jo morsomt å lese om dem da, hvis det er folk som kan skrive og sånt.